Jeg heter Magnus Nord, jobber på Høgskolen I Østfold. Dette tror jeg det enkleste og beste tipset til alle norske lærere som skal gå online. For det første, sats på asynkron undervisning og ikke synkron. Det vil si at du kjører og lager film I opptak, og så legger det på internett I forhold til å prøve å streame I sanntid ut til elevene. Alle må befinne seg på samme sted samtidig, både lærere og elever. Nå skal jeg vise deg hvordan du bruker PowerPoint til å spille inn dine undervisningsvideoer, der du skal formidle et budskap til elever eller studenter. Først må vi gjøre litt magi, og da gjør vi det I PowerPoint ved å trykke på knappen Fil oppe til venstre. Så går vi helt på bånd, og der det et valg som heter Alternativer. Vi klikker på det. Så kommer det fram en hjelpemeny, og der går vi og velger valget som heter Tilpass båndet. Så går vi I kolonnen til høyre, blar oss helt nederst, og der finner vi noe som heter opptak. Den ikke haka, den kan hette recordings på engelsk. Hvis du trykker på opptak her nå, og så trykker vi OK. Legg merke til, på toppen her har du nå fått et nytt fanark I PowerPoint. Dette skal være tilgjengelig hos alle som har Office 365 PowerPoint installert. Hvis ikke du har det på din matemaskin, så må du kontakte din lokale IT-driftsavdeling. Nå har jeg en PowerPoint-presentasjon her, og de fleste støtter seg jo på PowerPoint når de skal holde en undervisningsøkt. Så det jeg vil du skal gjøre først, åpne den PowerPointen med den informasjonen du har tenkt å formidle til elever eller studenter. Nede I høyre hjørne, der må det være åpning slik at vi får plass til et såkalt talking head, et lite bilde av deg selv der du forteller om hva som på denne presentasjonen. Så går jeg bort til innspilling, og på innspilling trykker jeg for å kunne komme inn I dette verktøyet. Det første du må sjekke at du har koblet til mikrofon og webkamera. Det gjør du oppe til høyre her under innstillinger. Hvis du trykker på denne knappen, så får du se hvilke valg av mikrofon og hvilke valg av kamera du har gjort. Her det selvfølgelig best om du bruker et eksternt webkamera og en ekstern mikrofon, men det har de færreste tilgang til, så det går som regel veldig godt med det webkamera som innebygd I din bærbare PC, og mikrofonen som bygd inn I din bærbare PC. Så følger du med nede I høyre hjørne om disse ikonene aktive, at den slått på mikrofon, slått på webkamera, og at du har faktisk en forhåndsvisning av hvor bildet vil ende opp nede I høyre hjørne hos deg selv. Så kan vi titte oppe på toppen her. Her kan du trykke på notater. Der kan du føre egne notater til deg selv I lysbildet hvis du ønsker det. Og der blir jeg påminnet av meg selv at jeg skal også vise dere nede her, så har man muligheten til å kunne tegne. Så underveis mens du spiller inn presentasjon, så kan du tegne på selve tavla eller lysbildet mens du snakker. Så kommer det viktigste, og det skjer jo oppe I venstre hjørne. Her det sånn at ta deg tid, du skal nå spille inn en video og snakke om ett lysbilde av gangen. Og når du ferdig med å snakke om det lysbildet, så stopper vi opptaket, og så går vi videre til neste lysbilde, og så spiller vi inn informasjonen om det. La oss titte. Jeg går nå inn og trykker på spill inn. Han teller da ned, 3, 2, 1. Nå skal jeg vise deg hvordan du spiller inn en film I PowerPoint. Så kan du trykke på stopp eller pause, og nå har jeg da fått denne filmen som ligger nede I høyre hjørne. Jeg kan fjerne den hvis det ikke ble bra, hvis det nødvendig. Men nå later vi som det gikk bra, og jeg går videre til neste lysbilde. Jeg trykker på pil til høyre her borte, og da klar for å spille inn det jeg ønsker å si om lysbilde 2. Og her fortsetter jeg historien fra lysbildet 1 og så videre. Pause eller stopp når jeg ferdig. Nå det selvfølgelig dette bare en demo, så da trykker jeg på escape for å gå ut av denne presentasjonen. Hvis du nå titter bort på lysbildene til venstre, så ser du at begge to har et såkalt talking head, en liten video av meg, liggende nede I høyre hjørne. Her kan man trykke, hvis man går med muspillet over, så kan man klikke på play. Og her fortsetter jeg historien, og så kan man høre på hva som blir sagt. Men nå jeg egentlig ferdig med å lage videoene til PowerPointene mine. Nå må jeg publisere disse ut på nettet slik at studentene eller elevene mine får tilgang til de.
Hvordan gjør jeg det? Her kommer et par eksempler. Du har en løsning som heter publisere til stream. Hvis skolen din har aktivert stream, så kan du publisere tjenesten ut til Microsoft sin tjeneste, og så får du en delingslenke som du distribuerer til elevene dine. Veldig enkelt hvis den aktivert hos deg. Personlig så liker jeg å ha litt mer styring på videoene, så jeg velger den knappen her som heter eksporter video. Så trykker jeg på den. Så velger jeg at jeg skal opprette dette her som en videofil i et flott filformat som heter MP4. Så da trykker jeg på opprette video. Så må jeg bestemme hvor skal jeg legge fra meg denne videoen. Jeg velger nå å legge den under videoer, og demopresentasjon opptak PP, det blir filnavnet i MP4 videoformat. Jeg trykker på lagre. Nå lagres denne som en MP4 fil, og hvis jeg går i filbehandling og inn på den aktuelle mappen, så har jeg nå denne videoen. Nå skal jeg vise deg hvordan du spiller inn en film i PowerPoint. Og her fortsetter jeg historien fra lysbildet 1 og så videre. Og jeg hadde jo bare to slides i min video, så dette ble hele filmen. Så da spørsmålet, hvordan skal man publisere denne til elever og studenter? Det naturligste for de fleste er sannsynligvis å laste det opp i LMS, om det Canvas, It's Learning, Front eller hva det for noe. En annen måte jo å gå inn i Teams hvis du bruker det, og så gå på filer, og så kan du trykke på last opp og velge den aktuelle fila og laste den opp til elevene dine. Personlig foretrekker jeg å publisere filmene på YouTube. Da må du bare opprette en konto på YouTube, så går du på denne plussen oppe i høyre hjørne, som heter opprett eller last opp video. Så kommer du til en side her, og da må du velge den filen som du skal laste opp. Her finner jeg den filen jeg akkurat lagde, trykker åpne. Nå går dette her litt tid, så nå kan du legge til et par minutter. I mellomtiden så kan du skrive inn navn på hva filmen skal hete, en beskrivelse hvis du ønsker det, trykke på neste, og velge å publisere den offentlig eller gjøre den privat. Ikke oppført, da kan du fremdeles legge den ut og dele den offentlig på internett, men bare de som har tilgang til din link vil kunne se filmen. Og så trykker jeg på lagre, eller publiser. Da kan jeg trykke på den knappen her, og så kan jeg kopiere denne linkadressen. Det den jeg distribuerer til elevene for at de skal kunne se filmen. Den siste måten jeg har tenkt å vise deg hvordan du publiserer filmen via OneDrive. Alle norske lærere og elever har 1 terabyte lagringskapasitet, så her skal det være mer enn nok. Det du gjør at du går til OneDrive. Jeg vil opprette en egen mappe, det har vært deg, i forbindelse med dette her. Så da går jeg inn og trykker på ny, og så lager jeg mappe. Jeg kaller min for skjermopptak, og så trykker jeg på opprett. Så må jeg gå inn i den mappa som heter skjermopptak. Og så går jeg og velger last opp. Jeg må altså finne fram til den filmen jeg lagde og velger filer. Bla meg fram til filmen jeg akkurat lagde og trykker på åpne. Nå vil det ta litt tid mens den lastes opp til OneDrive. Så hva skal du så gjøre for å dele denne her? Ja, du kan trykke på del kobling. Du kan velge her oppe på toppen og trykke på del. Eller du kan trykke på hake der og gå bort på privat. Og her går du inn og så velger du del. Og så velger du hvem som skal ha tilgang. Jeg trykker alle med koblingen, da får hele verden tilgang. Hvis jeg hadde valgt Høgskolen i Østfold, så ville bare min egen institusjon få tilgang. Så må du bestemme om man skal kunne redigere eller ikke. Jeg vil ta vekk redigeringstillatelsene i denne omgang, og så trykker jeg på bruk. Så kan jeg skrive inn navn eller e-postadresser til de som skal motta denne filmen. Jeg velger i stedet kopier kobling. Og hvis jeg nå trykker på kopier her, så det denne adressen jeg skal distribuere til mine elever og studenter, for at de skal kunne se den filmen som jeg delte med dem på internett.